Jeg har pruta, og jeg har pruta, og jeg har pruta. Men jeg har ikke fått lov. For Joakim stoler ikke på meg i nærheten av skumle saker. Joakim, hva skal du gjøre nå? Ja, nei, det er... Det er øst der, vet du. All right. Så er det noen av dere som har sett den videoen hvor jeg kjører bil og får litt sånn støtt? Ja, ok. Jeg tenkte vi skulle ha litt moro i dag også. Jeg skal ta og få litt støtt på scenen her. Jeg har med broren mitt Sindre, som var med i videoen forrige gang. Og vi har med oss den elektrosjokkmaskinen. Og jeg har veldig lyst til å spille mot en av dere i Bedwars. Men det som er den lille capsen er at jeg skal få litt støtt. Så får vi se hvordan dere går. Så hva tror du, Mikkel? Jeg gjør hva! Ja, jeg gjør ikke deg, fordi det her gjør grusomt vondt. Så jeg har broren min som kjenner systemet. Han skal få lov til å sette det litt opp nå, så skal vi ta en koblevei til strøm også. Gleder du deg? Du gleder deg litt. Broren din gleder seg. Er du med synsing? Ja. Så vi trenger en stikkontakt til han. Det skal være en stikkontakt under her. Er du nede igjen der? Ja, det må være litt mest tilgjengelig, men det er slitt med Uda. Jeg kan ta og koble meg litt opp. Det er jo best. Nei, takk ikke. Noen som er kjent med noen sånne wristbands, mens vi venter ut på at vi kommer opp her. Er det noen som er keen på en sånn super, super, super limited edition TV-spill? Ja! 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 Nå er det sånn at jeg har en fra kontoret som ikke har vært her før, og jeg vet ikke hvor gale dere kan være. Så jeg vet at dere skal lage, når jeg teller til tre, så skal dere skrike komplett så høyt dere bare orker, eller sånn at vi skal løfte taket på der. Er dere med på det? 1, 2, 3! Nei, det er ikke godkjent. Det er ikke godkjent. Vi må gjøre det en gang til. Ordentlig, rett fra magen. 1, 2, 3! Nei, det er godt. Er det mange av dere som følger Joakim på sosiale medier og sånn? Han driver jo på en sånn liten tjeneste som heter YouTube. Visste dere at vi er på YouTube? Ja! Er det noen som ser på kanalen vår, eller? Ja! Det er fett. Hadde dere syntes det var kjempegøy hvis jeg og Joakim lagde en video med en sånn strømmaskin og noe greier en gang? Så er det en slags papir når det er flere som holder. Her er selvjustis. Stig, som er et eller annet sted, som har en sånn SSJ på ryggen, han kjører en Snapchat konferanse der, hvor han har gitt bort et serveret tredje, etc. Og så spurte han om han kunne få gjøre det igjen. Så hvis dere har, er det noen av dere som har Snapchat? Ja. Hvis dere i løpet av dagen i dag tar et bilde av et eller annet på standen vår, det kan være hva som helst, om det er toppe, eller om det er taket, eller om det er Vito, eller Joakim, eller whatnot, og sender en Snapchat til Konkret Mo sin konto, så kan du vinne et HyperX Alloy-tastatur. Konkret Mo, i ett ord. Konkret Mo, der. Sånn. Konkret Mo. Synes dere vi skal kaste ut en litt fet premie nå, eller? Ja! Hva skal vi kaste? Hva har dere lyst til å vinne nå, da? Ja! Hovedtelefoner, hva sagt? Mus, hva sagt? Ok. Skal vi ta headset eller mus? Headset? Headset eller mus? Da gir vi bort et... Skal vi gi bort et klart stingrenset, eller? Ja. Og da er reglene som følger. Den som får premie i Red Hunden, den får premie. Og så har jeg så... jeg håper... Det må ikke ta. Og så er det veldig viktig at når jeg kaster ut nå, at vi ikke bare diver og slår og banker løs på hverandre. Det er mange, det er liksom ikke gå all in. Men jeg kommer til å kaste, eller Joakim kommer til å bestemme hvor den skal gå hen. Og det er det vi må gjøre, det må være så mye gjennom dere kan.
Forsiktig, og hvis det er gentleman rule, hvis det er flere på bøkken, så er det... Der, og det er en som har knappen! Da kan dere komme opp inn. Hvis dere lager en plass her, så han kommer lettere frem her, så hadde dere vært strålet. Gi plass til dere, vær så god, Lukas. Vær så god. Jeg begynner egentlig å bli klar, ja. Er du klar? Jeg har fått på meg litt sånne pads. Disse er til sørg for at jeg har skikkelig bra fett. Så får vi se hva som skjer med armen da, om jeg ikke klarer å... gå til denne pysa. Hvorfor blir det gøy nå? Er du live? Jeg er live på Facebook. Live på Facebook. Hei, Facebook. Hei, Facebook. Nå er Anders Korov. Joachim, du trenger å ha en spillemot. Du får sette deg ned der, så får du ta og logge på PC-ene på Minecraft. Så da er det bare å gjøre ting klar her. Og det jeg tror virkelig er at du må nok ha alle fire brukere inn. Men det er bare to av de som skal være aktive. En mot en her. Det ville vært litt urettferdig med alt for laget mitt. Skal vi se. Skal du ha en alle? Banen er frontline på PvP Heroes. Anders, Crazy Eyes, kan du se om han ser det? Har du noen på 3 og 4 inne, Joachim? Det er bra. Det er ikke blitt. Det er gul. Nei, det er blitt. Herlig. Å, jeg ser. Ja, her var det. Det var noe rett lag. Nei, men da får vi kjøre i gang da. Er dere klare, eller? Ja! Da får dere. Nei, får jeg høre. Er dere klare? Da får du koble meg opp da, Sinne. Shit. Ikke noe strømme en gang. Sinne? Nei. Hvilke knapper er det hvis man... Nei! Du kan holde deg langt unna. Langt unna. Nå er jeg nærmere, skjønner du. Nå er jeg nærmere. Ok. Det her er skuffer. Dere er ikke inne på å se hvordan dere reagerer før vi går inn, eller? Nei! Ikke! Nei, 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 jeg skal ikke gi deg på det. Nei, jeg skal ikke. Joachim? Nei. La oss ta litt opp, Joachim. Nei. Jeg tror du kan få litt den brukeren. Jeg kan høre, kan du reise opp litt og ta sin heitale sammen? Nei, du skal ikke gjøre det her nå. Nei, nei. Du skal skrive. Du skal bli ferdig. Jeg vil håpe at dette er min idé. Ja, det er så god. Ok. Hei, Facebook. Jeg vet ikke hva som har skjedd... med tastaturet der, noen som har endret på med G-Virus. Det er noen som har satt det til et annet prosjekt. Da har vi i hvert fall motstanderen min, Benjamin, klar. Ja!
tusen takk for at du egnet meg. Det ser jeg veldig ut, altså. Men du, så gjør det ikke helt med oss. Sitte. Nei, nei, nei. Må du forklare hva du gjør, Joachim? Nei, jeg skal ikke forklare det. Nå skal jeg bare spille det. Er det nå vi skal sette en sånn svart stempel på på profanity micro-curve? Joachim er Joachim er til høyre for skjermen. Ikke når jeg vinner. Sindre, du kan gjøre hva du vil. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Det er det her. Nei! Det skal sies at Joachim er en egen champ i dag. Han er faktisk syk. Han sitter der og er ikke helt i form. Nei, jeg er litt... Du må ikke ta på meg, er du gæren? Vent da, jeg står bare... Vi har en sånn litt øye av scenen på meg, liksom. Nei, nei, bare sånn at vi må ha. Skal vi se, så... Hva skal du bare ha bort da? Jo, nei. Og så er Mappe fortsatt satt til 10 minutter. Vi satt jo ned timen i går. For at folk skulle være for å spille så mye som mulig. Dette er mitt nye favorittaktivitet. Men Joachim, kan jeg si det sånn at du kan få ta den med ned til Black Friday? Ja, da skal du se det deg skikkelig hardt. Ja, er lysningen litt åpen med på rett dag nå? Kom da, kom da, kom da, hæ? Det er en hemmelighet. Ja, hvis han vinner nå, så må han jo få en premie. Se, jeg tok han, jeg tok han. Ja, han har ikke tatt senga da, Joachim. Nei, nei, men det er jo rett rundt hjemme. Ja, Joachim er på... Nei! Slutt, Sindre! Oi, oi, oi! Åh! Jeg glemte å pikke, ikke sant? Ja da! Sengen nede i hvert fall. Nei, nei, en til. Nei, jeg tok feil person, er det mulig? Det står jo en av K der, er det mulig? Oi, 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 men sengen er ute. Jeg lå ikke til å bare springe tilbake nå og ta den ut. Åh! Jeg blir sliten, ass. Dette her er... Skal vi se, jeg sa... Nei, intenst! Det er helt riktig, det er intenst. Hva er det sånn? Du er veldig intenst i går til. Joachim, hvis han vinner, får du en high five. Åh, nei. Kommer du, eller? Kom her, kompis. Hvis Joachim vinner, så kan han få velge hva han vil her og gi til dere. Det er en ting herfra. Åh, nei, ikke noe, Sindre!